Ja, da skal vi ta for oss eksempel 41. Det minimal spanning tree problem. Dette her er jo et eksempel som også var gått gjennom i operasjonsanalysen i kapitlet om nettverksmodeller. Her har vi et sånt eksempel på det minimal spanning tree problem. Vi har et nettverk med greiner, det vil si greinene i dette tilfellet her, det er mulige oljerørledninger. De er ikke bygd enda, men det er de mulige ledningene som kan legges. Og problemstillingen nå det er at nodene ATG her, det er oljefelt som skal knyttes sammen med et innanføringssted som er node H. Så alle andre nodene her skal nå knyttes sammen til node H. Vi skal bygge rørledninger slik at vi kan sende olje fra alle feltene A, B, C, D, E, F og G og inn til node H. Og disse greinene som er skissert her, det er da mulige rørledninger som skal bygges. Og vi skal da velge hvilken av disse rørledningene som skal bygges, slik at vi får knyttet disse nodene sammen på billigste måte. Og et sånt spanning tree, det er et sånt tre, det er sånn at alle nodene er knyttet sammen, men det er umulig å komme tilbake til en node uten å gå samme veien som vi kom. Altså, det er ikke mulig å lage en rundtur i et sånt tre. Så i et tre så må vi bestandig gå samme veien tilbake som vi kom, hvis vi skal tilbake til utgangspunktet, for å si det sånn. Det er umulig å lage en rundtur. Da har vi et sånt tre, spanning tree. Og for å løse dette problemet her, så skal vi bruke en enkel algoritme eller enkel metode her. Trinn 1 starter med å velge en hvilken som helst node. Og så skal vi kalle dette for gjeldende subnettverk. Punkt 1 er da veldig enkelt. Så kommer punkt 2. Der skal vi legge til gjeldende subnettverk den billigste grein som knytter en hvilken som helst node innen gjeldende subnettverk til en hvilken som helst node utenfor gjeldende subnettverk. Og hvis det er flere greiner som er like billige, så kan vi altså velge vilkårlig. Da spiller ingen rolle hvilken vi velger. Så skal vi da kalle dette her nye for det gjeldende subnettverk. Og hvis alle nodene i trinn 3, hvis alle nodene er med i gjeldende subnettverk, da stopper vi, for da har vi funnet optimale løsninger. Og hvis alle nodene ikke er med, så går vi tilbake til trinn 2 igjen. Så dette her er altså en veldig enkel prosedyre. Vi skal ikke formulere noe LP-modell her. Vi skal bare benytte nærmere tretrinsprosessen, som vi da gjør helt manuelt her. Her har vi altså nettverket vårt. Og vi skal starte trinn 1 med å velge en hvilken som helst node. Det spiller ingen rolle hvilken. Jeg har valgt node H, for det var det som var ilandføringsstedet, men det spiller altså ingen rolle. Vi kan velge helt fritt. I trinn 2 så skal vi velge den billigste greina til en hvilken som helst node som ikke er med i subnettverket. Så den billigste greina å knytte noe til node H her, det er jo enten node A med 10, eller node C med 12, node E med 8, eller node G med kostnad for 7. Og den billigste greina her til å knytte node H til noen av de andre nodene, er da å knytte node G til node H. Så det blir da trinn 2. Vi velger den billigste greina her, og det betyr at vi nå har et nytt subnettverk som består av node H og G. Og siden alle nodene ikke er med i subnettverket, så må vi gå tilbake til trinn 2. Og i trinn 2 så har vi altså nodene G og H som subnettverket vårt. Og mulige greiner som vi kan knytte nå til dette subnettverket her, har en kostnad på henholdsvis 10, 12, 8, 4 og 3.
Da ser vi at den billigste greina her, det er å knytte node F og G sammen. Den laveste kostnaden er det her. Så det blir da trinn 2. Vi finner den billigste greina her, som er fra node G til F. Og i trinn 3 så ser vi at fortsatt så er ikke alle nodene med i nettverket, så vi går tilbake til trinn 2. Og nå består altså subnettverket av F, G og H. Og vi skal finne den billigste greina til å knytte noen noder som ikke er med i subnettverket. Og da ser vi at kostnaden er henholdsvis 10, 12, 8, 4, 2 og 3 på de greinene som går til noder som ikke er med i nettverket. Og da ser vi at den billigste greina er mellom node F og E. Så det betyr at vi nå knytter node F og E sammen for en kostnad på 2 der. Og igjen, det er fortsatt ikke alle nodene som er med i subnettverket, så vi går tilbake til trinn 2. Og nå er subnettverket bestående av nodene E, F, G og H. Og hvis vi ser på hvilke greiner som vi nå kan koble på, vi kan koble A, C, vi kan koble til node H da, til node G, det er ingen ubrukte, node F kan vi koble på D, den kostnaden på 3, og fra node E kan vi koble på D, den kostnaden på 2, eller C, den kostnaden på 2. Så nå ser vi at nå har vi to som er billigst, enten fra E til C eller fra E til D. Og da kan vi altså velge helt fritt. Og vi velger nå vilkårlig node C. Så nå knytter vi da E til C. Og i trinn 3 så ser vi nå at ikke alle nodene er med. Det er fortsatt noen noder som er utenfor subnettverket. Så vi går tilbake til trinn 2. Og nå består altså subnettverket av nodene C, E, F, G og H. Og hvis vi nå kikker på nodene her, nå kan vi knytte H til A, en kostnad på 10. Vi kan knytte F til D, en kostnad på 3, eller E til D, en kostnad på 3. Vi kan knytte C til D, en kostnad på 3, eller C til B, eller C til A. Og vi ser at den billigste her er fra E til D. Og det er det typiske. Hvis vi hadde to billigste her, som er jevngode, ville typisk det neste trinnet være å ta den andre greina som vi ikke valgte i første omgang. Så nå er det billigst å knytte D til E. Sånn som det der. Og da, når vi går til trinn 3, så ser vi at det fortsatt er det to noder som ikke er med. B og A er ikke med i nettverket, så vi må gå tilbake til trinn 2. Og nå er de ubrukte greinene her, det er, eller nodene som knytter, som ikke er med i nettverket, det er fra H til A, det går. Og fra C til B, eller C til A. Det er de mulige koblingene her, eller fra D til B. Det går også. Og da ser vi at det billigste her, av de fra H til A koster 10, fra C til A er 5, fra C til B er 4, og fra D til B er 4. Så her har vi to alternativ billigste, enten fra D til B eller fra C til B. Og igjen da, så velger vi noe vilkårlig. Så her har jeg da valgt vilkårlig fra D til B. Vi kunne også hatt fra C til B, da det blir akkurat det samme. Sånn som det der. Og så går vi til trinn 3. Og da ser vi at fortsatt så er ikke alle nodene med. Så vi må gå tilbake til trinn 2. Og i trinn 2 så skal vi nå finne
den billigste grejen, så knyter en node fra subnettverket til en node utenfor subnettverket. Og nå er det bare en node igjen utenfor. Vi kan knytte H til A, den kostnad på 10. C til A, den kostnad på 5. Eller B til A, som en kostnad på 6. Og den billigste her er da fra C til A, kostnad på 5. Så det blir da den billigste greiene her er som knytter en node som ikke er med i subnettverket. Det er fra C til A. Så da kobler jeg til node A. Og nå er alle nodene med. Så dette her er da løsningen på problemet. Så nå har vi funnet nettverket vårt. Sånn er det vi kan bygge rørledningene. Alternativt så kan vi la være å bygge den redningen her og bygge den redningen her i stedet for. Det blir akkurat like godt. Så dette her er da nettverket vårt. Og totalavstanden, hvis vi nå summerer dette her, ender opp med en avstand på 5. Jeg har laget et regneark med en sånn makro på. Vi skal ta også vise den. Her er den makro, så må vi svare ja på om vi ønsker å tillate makroa da. Hvis vi nå, for å få fram en sånn makro, så må vi velge add-ins. Så når vi åpner den fila her som heter eksempel 41 minimal span, og så står det XLS. M, og den M-en står for at det er fil med makro i. Så dere må altså åpne den filen her for å få tilgang til en makron, og så må dere åpne den her som heter fanen her med add-ins. Og da vil den makron være listet opp der. Og det jeg har gjort her, det er rett og slett å angi alle greinene i den grafen vår, med de tilhørende kostnadene. Så det har jeg gjort klart på forhånd. Så starter vi med makron her, minimum span. Og det første vi skal er å angi området med data fra. Altså disse, den kolonnen her der det står fra nodene. Og så er det til nodene. Og så skal vi angi kostnaden. Og det var den der. Og så skal vi angi hvor vi vil ha svaret vårt, subnettet. Og det er sånn at den makronen her vil angi et ett-tall for de greinene som skal velges. Og da velger dette her som subnett. Så vi vil nå få angitt med et ett-tall her, hvilke greiner som skal høre med i subnettet vårt. Og når vi da trykker på solve, så vil den makronen her kjøre den algoritmen som vi gjorde manuelt i sted. Og da ser vi at vi skal ha fra 1 til 3. Nå har jeg gitt dem nummer her i stedet for bokstaver. 1 til 3, 2 til 3, 3 til 5, 4 til 5, 5 til 6, 6 til 7 og 7 til 8. Da får vi altså totallengden vår på 25. Så det er da løsningen hvis vi vil bruke et regneark. Men da må vi altså ha en ferdig makro. Og den har jeg laget i det. Den Excel-filen som heter eksempel 41 minimal span XLM. Så det er da løsningen hvis vi vil bruke regneark her. Men poenget er altså at dette virker kun i regnearket. Eksempel 41 minimal span. Så dere må åpne den filen her. Dere åpner den filen der og går på den fanen add-in her, så dukker den der makron opp. Og da er det bare å fylle ut for å få optimal løsning.
Hvis vi skal ha maximal span tree, så må vi bytte om fortegnene her, gjøre om til minustegn her. Da minimerer vi det negative, som da blir å maksimere. Så det er eksempel 41 minimal span tree. Og dette her løses altså enklest, rett og slett grafisk, ved å tegne figuren, hvilke regner som skal legges til etter hvert. Da avslutter vi det eksempelet.